Hallo Sogn. Status nå er vel at vi begynner å bli klare for det som skal komme. Og nå har vi nå fått gjort klart mesteparten av anlegget vårt. Og nå driver vi å skifte veier på gamle eisen nye. Så den er voldsomt fint å ta nå når snøen er kommet på bakken, slik at vi sikrer den i mange, mange år fremover. Ellers så er vi på en måte gjort mesteparten klart til innrykket av vinter. Er folk ivrige til å komme seg på ski? Ja, ja, folk er helt hyllende nå før jul. Det har vi sittet i sesongen vi åpnet før jul, at det er på en måte det er det som er kunsten, det er å sveive deg i gang så tidlig som mulig. Da er folk helt svolte fora på å komme seg i gang. Så det er vi er klare når vi har nok snø. Nå er snøproduksjonen i gang her oppe i bakken, og hvor viktig er det? Nei, det er helt, altså vi ser jo da, etter kort som vi vekser oppe, så blir kravet større og større for å bruke den vår også, noe som er helt naturlig. Og desto viktigere er det, som jeg sa, å komme i gang tidlig, og i det så sier det seg selv at da er vi nøyddes til å fokusere på kunstsnø. Vi kan ikke belage oss på 100% natursnø kort eneste år hvis vi skal åpne tidligere. Det blir for uforutsigbart. Så kunstsnøen er kjempeviktig for oss. Så den sveiver vi i gang jo før jo heller, så lenge det blir kaldt slik som nå. Hvor mye anleggere du kan ha kunst i? Vi er jo på et tidlig stadie enda, og vi ønsker jo på sikt å bygge et fullverdig kunstneranlegg som gjør til at det trenger, ja, si det trenger 5-6 dager med kjølda slik som nå, og så kan du på en måte åpne hele greia. Men sånn som det er nå, så har vi ei kanona, og den jobber full pop hele tiden, slik at vi klarer neste del av anlegget, og vi nå har laget til nye uttak som vi kan flytte og litt kringgård av. Så lenge vi har det kaldt, og så lenge vi har nok vatten, så det er på en måte de to ting som er viktige, så kan vi flytte litt rundt, men vi klarer fortsatt bare å lage ja, en 500-600 meter av løypa da. Går kanona døgnet rundt, eller? Det skal jeg love deg. den går døgnet rundt. Vi begynte vel søndagskvelden, ja. Vi begynte søndagskvelden. Siden også har hun gått i et banket kjørdan. Vi har bare stoppet og renset litt filter og så kvekt henne etter. Så den må gå. Det er helt sikkert. Hvordan er det med lys i bakken for kveldskjøring? Har de i hele anlegget, eller? Vi ønsker på sikt å ha lys her fremme i Rindabotten for å få en kjempegod treningsarena for alpinister og for bygda folk generelt som ønsker å komme seg ut på ski. Nå har vi et kjempetilbud nye gamle eisen der som har vært der med flotte varierte bakker, så nå er det slik som står nå, så er det kveldskjøring der nye, slik som det har vært, kan du si.